set up Jinx's name because there's a stand up of the man. For å dodge dem så masse I gang. For å være klope dem med frame inn og mannet. Si meg hva bare er gutt, sånn er klart. Du får gi meg skills.
Can you come try to we'll be right back.
Ser du? Ja. We'll be right back.
var det väldigt bra lanes då. Jinx med det hela tiden. Det var väldigt mild kille. Lite andra men. Sitta allt. Had Jinx bra feed. An enemy has been slain. Has destroyed
inn her. Haha, navnet på killet. Wow, Simon. Oh. Hæ? Ja, kanskje fordi jeg hadde sø. Ja, jeg kanskje trengte det, jeg kille. Ja. Kanskje ville jeg ha et kill til da. My goals, til at de skal tilbake, kanskje. Hva er det jævla gang da? Faen også, Simon. Nei. Du tok faen med resten der, man. Du tør jo bare å kille så du venter så å kaste kniven din til slutt. Du kaster kniven din helt på slutten for at du skal kille så du la. Det gjorde de stat da du stod her. Jeg tror du bare kan ta litt i. Hadde jo til og med ikke en min. Ja, men du kan halve bosen din, da. Prøv å ta og... dra ut til det. Du kaster noe på til å gru fjellet på noe, da. Er det? Ja, jeg dør det, men. Spør du meg noe om det, Gull? Altså, du trodde du taper. Ja, vi trodde vei. Jeg trodde vei min sitt. Enemy double kill. Jeg skal kjenne hva du er for. Kanskje. Ja. Skal du være med? Nei. Det er kul, jeg. Patrik! Du hadde bursdag på dørsdag. Siden du hadde bursdag på dørsdag, den var feires. Lykke til da, håper du vinner da. Vinner jeg dritten du.
Okej. Det går topp. Killing spree. Thinking out. Match. You know everyone. Arsenal police. Just a little. You're on my team, bud. Jeg vet ikke om det er noe, for jeg snakker med Øystein og Simon Skar. Det er Jinx, så prøv å feede som alle. Det er ikke vits å ta, bare la en ned. Ikke noe midt i nordkamp. Bitch, please. Ha, akkurat ikke det. Han ble større og av å spise. Oi, hva faen var damen på? Faen så. Stappa trygg. Ah, faen, følg ikke med. Oh, fuck! Spreng! Kom igjen, kom igjen! Ja! Sånn... Nei, jeg må bygge en magic. Nå er det FIFA-kontroll.
det er bare en time på. Klokka. Hvor skal dere det? Herman, da inviterer dere dere med etterpå når vi kommer på lor. Da skal vi ferdig med lormatchen. Jeg går toppen. Hvis ingen andre slår på. Bare bruker ulten min på topp og blir ferdig med en røkka. Mathias, kan du se?